Mitt navn er Carl Christian Rabe. Jeg har laget en film som heter Hjemsøkt, som kom på kino nå fredag 24. november. Nå skal vi se et klipp der hovedkarakteren, hun har arvet et gods, og hun er nå i prosessen med å selge det. Og nå kommer hun hjem etter en prat med megleren, og så begynner det å skje litt rare ting i huset. Scenen handler om at hun kommer hjem, og at vi skal føle at hun blir litt observert. Og det er derfor jeg har bedt Philip filme på den måten, gjennom vinduet, med en sånn løst håndholdt bevegelse. Og sammen når hun kommer inn døren der, at vi har et lite sånn overblikk på henne, så følelsen av at noen observerer henne. Som du vil se i filmen, så er det hele tiden sånn slør av zoom, som jeg bestilte fra fotografen, for å bare hele tiden skape en sånn jevn uro og intensitet, egentlig. En annen ting som vi jobbet masse med her var dynamikk. Hvor høyt skal et dunk være? Hva er troverdig? Det dunket dere akkurat hørte, er det for høyt? Eller er det, kjøper vi at det kan ha vært vinden som gjør det? Og vi landet på det vi akkurat hørte. Etter at vi hadde spilt inn filmen og klippet ganske lenge, så fikk vi Synnøve til å puste seg gjennom hele filmen, slik at vi hele tiden kunne legge på pusten hennes for å få den nærheten til henne. Så selv om vi nå her sånn filmer henne langt unna, så har vi hele tiden en kontakt med henne som gjør at vi hele tiden ser det gjennom hennes øyne. Og en ting som var viktig for meg i filmen her var å sette tidlig at det skjer mye mystisk i løpet av filmen og sånn. Men en ting som var viktig for meg var at vi tidlig i filmen skremte folk litt ordentlig, sånn at man hele tiden satt og følte, åh, nå kan det skje noe igjen her. Og det er det som er i ferd med å skje her nå. Her ser du regissøren selv, som er skygge, som nå forsvinner. Jeg var en stor klisjéidiot. Jeg var keen på å passere kamera når hun så vekk. Så hadde jeg lyst til å gå forbi kamera og være en sånn skygge. Men da sa min fotograf at nei, det er bedre hvis vi ser den skyggen som forsvinner. At det er en skygge der nå, men den forsvinner, så det er jeg som flytter meg. Det er så forvirrende å se på, for vi har jukset så mye med geografien her at jeg klarer ikke å forstå helt hvordan det henger ihop. Og så suger vi litt luften ut av det. Det var ikke så farlig likevel. Det må bare være et vind som har slengt inn noen dører og sånt nå. Og så slapper vi av, tror man, og da ser man. Og så klipper vi ikke tilbake til henne før vi har sett Synnøve stirre på henne. Hvem er du? Godt og lenge. Du må være Katrine. Sånn at vi i lengre tid kan lure på hva det er for noe. Ja. Jeg kjente moren din. Eller vi var veninder. Unnskyld at jeg bare gikk inn, men døren stod åpen. Jeg synes jeg hørte noen lyder her oppe. Jeg synes på skrekkfilmer synes jeg ting som kommer mest uventet selvfølgelig er det skummeleste. Og her ser man i bakgrunnen så ser du at det kommer en skikkelse ut. Og jeg synes noe, det er noe av det skummeleste på filmer da. At du ser at noe i ufokus bak der, som ikke hovedkarakteren selv ser, er noe av det mest skumle man kan oppleve det på en film, synes jeg da. Så det er nok at den er litt fornøyd med. Og når vi filmer publikums reaksjoner på dette, da ser du at de liksom, at de liksom, de vet noe som hovedkarakteren ikke vet. Og det fungerer forhåpentligvis godt.